Velkommen til Bil i fokus. Et bilprogram som handler om alt det du trenger å vite om en bil, og om utstyr, og hvordan du skal behandle den, og hvor viktig det er å følge service. Så bli med oss på Bil i fokus. Temaet i dag er service, og vi er på Bertel og Sten. Jeg har med meg Robert Lobak her, som er ettermarkedssjef. Og nå skal jeg snakke med han litt om det, for å få litt mer detaljer om det med service. Service på bil er viktig, Robert, men hvor viktig er det? Jeg mener det er veldig viktig. Det er jo en grunn for at de setter intervaller da, på ting som skal skiftes. Og det er veldig viktig at de følger opp det. Det er en grunn for at det skal byttes på den kilometeren, eller de årstallet da. Ja. Så er det noen som hopper over en service for at og bare tar og bytter olje. Er det en stor skam? Ja, altså, skam og skam, men jeg vil ikke anbefale det. Jeg vil anbefale å følge og bytte det som skal byttes på intervallene. Og så er det noen som sier at du får igjen penger hvis du tar service, så får du igjen når du skal selge den på nytt igjen, eller du skal bytte den igjen. Det tror jeg du gjør. Jeg tror de aller fleste er veldig opptatt av det når de leter etter spesielt brukte biler, om de er servet. Det... Men så har du noe som heter oppdatering, det har jeg hørt veldig mye om, oppdatering av programvaren på det med spesielt nye biler, for dette, når kom det med oppdatering på programvaren? Hvor lenge har det vært? Det har vært en del år allerede, men det blir jo mer og mer av det, og det blir utviklet hele tiden. Det vil jeg kanskje si er en fordel å bruke merkeverkstedene, for det er klart vi har for det første utdannet mekanikere og, som sendes på kurs, og lære mye om bilmerkene våre. Og vi har delt opp i forskjellige mekanikere på forskjellige bilmerker. Oi! Og det er klart, fordelen er jo at vi også kan oppdatere bilene når de er her, på service. Ja, og det med oppdatering, det er ikke bare noe som du må passe på? Nei, i dag så blir jo en del av bilene oppdatert automatisk også. Jaha, så dere står hjemme i garasjen og blir oppdatert? Ja. Fantastisk. Så det har kommet så langt som det. Ja. Elbiler, nå kommer jo det mer og mer. Hvor mye selger dere av elbiler i forhold til diesel og bensin, sånn cirka i dag? Nei, nå selger vi for det aller meste elbiler. Sånn har det jo blitt. Så det har nok kommet for å bli. Men det er klart, vi selger jo fortsatt brukte diesel- og bensinbiler da. Så det går en del bruktbiler. Ja. Det gjør det. Men det med service på en elbil, det må jo være litt forskjell fra en bensin- eller dieselbil. Det er det. Det er jo noe rimeligere. Og vi har mye faste priser på service på elbilen da. Er det mer forutsigbart enn service på en elbil? Det vil jeg si. Ja. For det er klart, det er en del mindre punkter på en elbil enn det er på en diesel eller bensin. Hva er det viktigste forskjellen? Viktigste forskjellen er vel kanskje... Hva tenker du på? Nei, i forhold til bensin og diesel, i forhold til en elbil. Ja. Nei, det er klart, det er selvfølgelig flere ting som skal byttes på en diesel- eller bensinmotor, da. Kontra det en elmotor. Men det er klart, det er en del punkter som skal sjekkes også når elbilen er inne. Og fordelen kanskje også med å bruke merkeverkstedet på det, er at vi sjekker også tilstand på batteriet og sånne ting, da. Og gi beskjed til kunden hvis det har sunket for mye, da. Ja, ok. Da får du lykke til fremover. Håper at du får gode bilmekanikere som gjør en bra jobb med bilene deres. Det tror jeg. Ja. Takk skal du ha. Tema nå er de nye bilene som har kommet inn de siste to årene til Norge. Og veldig mange av dem er fra Kina. Herman, du vet jo mye om dette, for nå selger du tre forskjellige merker fra Kina, gjør du ikke det? Ja, eller jeg selger to da, men i konsernet så har vi tre da. Aha. Så det, sånn er det. Og hvilke merker er det? Neida, vi har jo Byd, sånn som vi sitter i nå. Dette er en Byd Han. Det er jo liksom en av de største bydene. Og så har vi også Maxus da, som er en annet merke fra Kina. Det har kommet mange nye merker nå til Norge, bare i løpet av ett eller to år. Reagerer folk på, er de positive til, eller er det skepsis, eller er folk usikre på dette her, eller? Ja, altså, jeg har jo fått en del spørsmål, men jeg tror det, nå begynner folk å liksom bli vant at det kommer mye nye merker fra Kina, og jeg merker det, og spesielt Byd da, og Maxus som vi har, altså, det er blitt anerkjente merker, rett og slett, og vi selger veldig godt av det. Og når
den kommer jo veldig godt ut på tester og alt mulig. Blant annet nå siste vintertesten så kom jo Maxusen våres best ut da. Og det gjorde den også på sommertesten. Samme hadde vi på Byd som kom best ut på forrige vintertest. Så teknologien er der altså, det er veldig bra. Og det er batterikapasitet og spesielt det. Ja, veldig bra. Rekkevidde, og det er jo rekkeviddeangst. Det er, der er vi best. Ja, akkurat. Vedlikehold av bil er viktig. Og Ove, han har litt peiling på det med lakk, vet du. Han har drivet med bil I mange år. Hva det som skal til for å holde en bil så blank og fin som denne bilen her? Ja. Det jo ikke det enkleste man gjør. Nei. Men det klart at polish jo løsningen. Polish og vox. Det mange måter folk velger å gjøre dette på. Noen flinke selv. De klarer å få polert dem innimellom sånn at de holder seg pene. Det også noen som velger å bruke behandling. Lakkbehandling vel et felles ord for det. Da blir det ofte lakk på en litt hardere hinne som gjør at lakken holder seg penere. Det kan man også gjøre ved å for eksempel vokse, men det nytter ikke å vaske bilen og legge voks utenpå, for da må man først få vekk riper Akkurat. Og skavanker I lakken. Ja, ja. Og det ikke så veldig lett. Mange flinke, så ærevære dem for det, men det nok innimellom kanskje lurt å bruke noen proffe. De vet hvilke midler de skal bruke på forskjellige lakktyper, hvor fet voks, hvor ja, hva de skal legge på, rett og slett, som gjør at det ikke noe vi klarer egentlig selv, hvis ikke man ekstra interessert. For det klart, det alltid noen som superflinke. Ja. Det det. Men nå hørte jeg på en stund siden. Ikke vask bilen med svamp. Nei, vi vasker bilene våre med svamp, vi. Gjør det? Ja, men det som jo viktig da, jo at man får vekk all skit. Akkurat. Før man går til med den svampen. Der har vi det. Eller så riper man nemlig opp bilen. Akkurat. Så det veldig viktig å få vekk sten og sprut og alt først. Vask den skikkelig først, uten svamp. Ja. Og deretter da gå på med svamp. Og da pleier vi å gå på med svamp, og så vi legger litt grann sånn såpepolish I. Sånn at vi får, da får du en shine på, da får du en glans da, på bilen. Ja. Men polishmaskin, det noe som Værmannsen skal bruke? Jeg skal være litt forsiktig bare, men polishmaskin noe alle kan ha. Jeg tror du må ha polishmaskin for å få et bra resultat. Det ikke så lett å gni for å få det pent og pent. Men du skal være litt forsiktig, for bruker du feil voks med en polishmaskin, eller at du kjører polishmaskin for tørr, så blir det jo skader I lakk. Ja. Så det ikke så lurt. Men en ny bil, den tar vel litt tid før den begynner å bli slitt I lakken, ikke det? Ja da, for når vi leverer en ny bil, så noe ferdig polert fra oss. Så han holder jo litt der, og så jo folk litt nøye til å begynne med vask og sånn. Så det tar jo litt tid, men det jo fort gjort å svampe med en bil uten å ha den ren på forhånd, så blir jo fort en bil stygg. Ja, akkurat. Det det jeg tenkte for å si det sånn. Men hvis man får inn da en bil som ganske matt I lakken og sånt, hvordan får man den, liksom får opp den der fine shiningsen igjen? Når de for stygge, så må nok en proff til. Og jeg ser jo at han som klarer bil for oss, han kan både gå over en sånn et panser 3-4 ganger for å få det opp igjen med forskjellige produkter og forskjellige, ja, for å få faktisk glansen opp igjen. Det masse jobb for å få det pent. Tema nå ekstra lys, og nå veldig mange blitt opptatt av det. Og det noe dere selger en del av, det med ekstra lys. Ja, hvis du vil ha en opplyst hverdag, så vil jeg absolutt anbefale å montere ekstra lys på bilen. Ja. Men jeg tenker nå det jo de nye LED-lysa, som nesten alle nye biler har, de jo ganske skarpe. Veldig mange av de nye bilene som fortsatt ikke har gode lys, også de med LED-lamper, ikke alt der som like bra. Nei. Så jeg vil absolutt anbefale å montere på ekstra LED-lamper. Ja. Dette her en som vi selger veldig mye av, for eksempel, og den Sett på den. Gir jo godt lys, som du kan se. Hvor langt lyser den? Den lyser I hvert fall 1000 meter. Okay. Så jeg vil absolutt anbefale å montere på ekstra lys på alle biler. Men hvor det lovlig å plassere dømmen på bilen? Det lovlig å plassere den hvor som helst I fronten, egentlig. Det ikke noe, okay. Det ikke noen regler for det lenger. Før så var det jo
var det jo regler for hvor mange lumen du kunne ha, men det det ikke lenger. Så. Nei, det forandret det. Mm. Så det, den vanligste plasseringen å sette den på skiltplate, men den kan også monteres inn i støtfangeren for eksempel. Det er litt mer jobb, men det fullt mulig. Temaet nå campingbil. Og dette har jeg gledet meg til veldig lenge, for jeg har hatt lyst på campingbil i mange år. Og kanskje nå blir det en mulighet for meg. Kanskje jeg får låne en tur, kanskje jeg får bare låne en 14-dagers tid. Men nå har jeg med meg en veldig hyggelig kar her i Tellus. Og campingbil, det noe som populært for tiden. Absolutt. Ja. Det i vinden som aldri før det. Ja. Og hva var det som utløste det, tror du? En ting, koronaen har mange snakket om, ja. Men jeg tror ikke det det. Vi føler at vi har jo hatt en sånn jan flyt hele tiden med salg, så... Men jeg tror det bare at nå ser flere og flere bruksbehovet da, for å ha den flyttbare hytta, kontra bare å se den samme grana og samme furua utenfor hytteveggen. Ja, okay. Så kan de heller kose seg med å flytte hytta si videre. Ja. Vil de til havet, eller vil de til fjells, eller ja, syden. Syden, ja, folk kjører til syden med dem også. Ja, absolutt. Mm. Så det vi går inn og ser på en du nevnte for oss, som står der borte. Det kan vi gjøre. Der hvor vi ser, for den virker veldig fin. Det en helårsbil. Ja, ok. Da går vi inn og ser på den. Ja. Se her, ja. Her var det flott, altså. Trivelig miljø her. Å, kjære tid. Altså, nå får jeg sånn der luksusfølelse. Ja, det jo det. Ja. Så, men dette jo en sånn typisk helårsbil også, da. Ja. Som jeg snakket om i sånn, vannbåren varme. Og dette faktisk Mercedes. Mm. Ja. Men det ikke det vanligste dere selger, tenker jeg. Nei, hovedsakelig så har det bare vært Fiat. Mm. Og så har det gradvis nå gått over til Mercedes på de fleste merkene. Ja, ok. Og det har sikkert litt med leveranse å gjøre også. Men når du snakker om komforten er jo der da. Ja, det det sikkert. Men når du snakker om da Fiat og Mercedes, så går det bare på ramma, eller hvem som bygger disse bilene? For det vel ikke Mercedes og Fiat som bygger dem, kanskje? Det riktig. Det jo sånn som en integrert bil som vi i nå da. Det helt integrert, den med en butte nesa, som vi sier. Ja. Den har jo da... Det kommer egentlig bare en chassis, altså bare rammen og en motor og dashboard, og to seter der som kommer til fabrikken. Ja. Så bygger da, dette tilfellet seg en Adria. Da blir det også da montert på fabrikken resterende. Mm. Alt du ser her av møblemang og senger. Og akkurat. Mm. Varmesystemer. Ja, for dette jo, det jo... Se her har du faktisk integrert ommer og mikro til og med. Nei, det stekom. Det stekom, ja. Ja. Og så det separat fryser der, og stort kjøleskap der nede. Ah, ok. Mm. Altså, det jo så mye som man blir litt sånn overveldet. Men skal vi se på det som jeg synes viktig, det jo når man på ferie og sover godt. Sove vi går litt, og begynner der. Altså. Ikke bare godt. Skal vi gå inn og se der først? Ja. For det var jeg litt ekstra interessert i. Ja, her det virkelig... Utrolig deilig. Nå må du komme her og fortelle oss litt om dette soverommet her. Sett deg her ved siden av meg. Dette jo da en løsning med enkle senger. Noen har jo den midtstilte store queenbedden bak også her. Ja. Men mange setter pris på dette, for da får den litt fred samtidig. Og så ikke minst veldig romslig og lett å gå ut og inn da. Ja. Og som du ser jo det her nå også, det kort vei til både toalett og dusjen og god plass til å kle av og på seg. Men her det jo faktisk det sånn kombinert både vanlig to enkeltsenger og dobbeltseng. Det helt riktig. Det noe man kan trekke ut her, og så legger man ned en pute til, okay, så det kan enda bli en megastor. Ja, så da blir det faktisk en dobbeltseng, ja. Da blir det var det jeg var litt opptatt av, for det jo liksom litt godt å ha litt god plass. Ja, så det en kombinasjon. Ja. Mm. Og så var det noe som jeg tenkte på med en gang. Se her, ja. Her har du satt opp takluka, ja. Var det derfor ikke var så varmt inni her? For det viktig. Det superviktig. Den har jo da myggnetting, som vi kaller det, og mørklegging selvfølgelig. Ja. Det har man da. Ja, akkurat. Kan man mørklegge hvis man skal sveve, og ikke minst vil jo ikke ha noe mygg da. Nei. Eller fluer. Men hva det noe ventilasjon inne her? Altså, du har jo taklukkene, og så kan du også montere... Mange vil jo ha den, spesielt den som reiser ned i varmen, den vil jo ha takmontert aircondition. Akkurat.
för att komma in till ett kjøligt deilig miljö och varit ute och kosa sig i solen hela dagen så vill du det är också som hotellrummet. Ja, ja. Det är bara detta här är på jul. På standarden är ju som ett hotellrum. Har du här har du så här ja. Skaper i alla riktningar. Och så har du något bak här och har du skapat ja. Tror du dem ner eller? Nej då. Det är inte nej. Jag låser här. Ja, yes, där. Akkurat. Klädskap och det är skaper och skuffer under här till ja. Klär. Här är det skaper. Også, ja. Ja. Och så har man då möjlighet att hänga upp TV här för de som liker att ha ja. TV vid sängen också. Ja. Så här ja, här är kontakt, ja. Strömkontakt. Ja. Ja, för det är väl liksom lite sån extra koselig då att ha en ja, sån en 20-tommer eller något. Det är den lilla lyxen vi vill ha vid sidan då, ja. Kosa sig och det är ju inte alla dagar som solen skinner. Nej, det är ju det är ju alltid stas att ha nej, jag vill härligt liv bakpå så kan man göra det då. Ja, ja, ja. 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 Kan ligga där och se på de gamla programmen med Erik By och sånt. Singa lite då vet du. Ta en trall. Ja. Ja. Och här har vi ja, detta måste ju vara Här var det toalett, ja. Akkurat. Skikkelig toalett med fint speil og fin vask. Og her dusjen. Den viktig. Den superviktig. Den må holde seg ren. Ja, det få ikke svetten. Ja. Men så var det en dør her som var litt kul, synes jeg. Da har du en fin løsning hvis du lukker inn den. Da har du åpent inn både til dusjen og til toalettet. Da pynter seg å gjøre seg klar for ja. Neste runde. Og så stenger du da en dør her inn til soverommet, så, ja. Og så stenger du den døra her, og så kan den som vil sitte og se på TV på kvelden, den kan sitte her ute. Ja, ja. Korrekt. Ja, veldig fint. Kjempebra. Nydelig. Og her har du, hva du hadde for noe her? Det er fryseren. Fryseren, ja. Kan, også hvis du er litt... Åja, såpass, ja. Så... Det er på begge sider. Ja, det er jo det hvis du står inne her og poklerer, så vil du ja. Ha døra denne igjen. Ja, og en skikkelig fint kjøleskap. Og så er det tørst, og så kommer du utenifra, du sitter ja. Ute i sola, og så tar du den veien. Ja, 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 ja. Og så holder du steikom her, var det det? Ja. Akkurat. Her kan man, her kan man lage litt av hvert. Men pizza, så, for den saks skyld. Ja, så er jo denne biten her, da. Du må jo lage med saus og poteter og grønnsaker. Ja, og da har vi jo flere kokebryst, da. Akkurat. Det var tre stykker der, ja. Ja, og det er jo oppvaskommen der. Mm. Og skjærefjøl. Skjærefjøl. Enkelt og kaffetrakter. Ja. Det kapsler da. Ah, ok. Integrert. Så det er liksom det mest sånn å nyte det. Og mye skaplast da.